Det her er jo snakk om barneloven, og lovverket vårt er jo i høyeste grad normgivende for samfunnet ellers. Hvordan vi selv skal, som samfunnet og enkeltmennesker, også skal forholde oss til ord og begrep. Og da er det utrolig viktig at det lovverket faktisk fortsatt verdsetter det, at kvinnfolk ser unge, og at karre er karre. Og det her handler jo også, jeg må få understreke, at denne likestillingskampen vi har hatt gjennom 10 år, der vi har ønsket at verdien av kvinnfolk skal bli synlig, og der vi kvinnfolk som kjønn skal bli synlig, det må vi jo ikke kaste på båten nå i en misforstått toleranse overfor enkelte som føler seg som annet.